Du har det jo så bra. Du jo sysselsatt. Kommunen toer sine hender og tar imot din skatt. Det regnes jo for flott å ha sin egen bil. Men fradrag for all kjøring blir sett på under største tvil. Du har jo til og med et hjemme, kjøleskap og TV. Men ellers det ditt problem å få litt tid. Å få litt tid til det å leve. Folkets kårne raus. Men den som sitter på ei brakke blir politisk nok så taus. I stell og styre får du aldri inn et ord. Nei, du mjølkekua som går der i kommunens kjor. Det var så mangt du ville si og kanskje slå i bordet. Men du hjemme og har tid, så har de gått. Så har de gått og stengt kontoret. Til salg av huset som du en gang bygde. Og så blir neste valg hvor du skal flytte hen, om du har penger nok. Og kona di og unga kan trives i en siloblokk. Og tenk om hver en pendler kom og slo seg ned her inne. Så blei nok bygda fort nok tom. Og hus i byen, hvor vel hus i byen å finne? Tvinges hit og dit til anlegg eller bygg. Men hvor arbeidsplassen der du kan være trygg? Du får nok være med og yte maksimalt. Men brått kan du få katten og siste lønn blir utbetalt. Det skrikes høyt om misbruk av de sosiale trygder. Det burde møtes av et krav av arbeid nok. Ja, arbeid nok i alle bygd.